Hei, det er Camilla. I dag er jeg tilbake med en ny video. I dag skal vi snakke om noe som har preget den norske kulturen veldig mye, nemlig en tekst som ble skrevet i 1933. Denne heter Janteloven. Jeg skal ut nå og spørre om nordmenn fortsatt følger denne loven, og hva er denne loven egentlig? Det finner dere ut med meg videre nå. Bli med! Janteloven? Godt spørsmål. Janteloven er at man ikke skal tro man er noe. Ja. Syns du denne gjelder fint i dag, eller? Ja, jeg syns at den er til stede i enkelte områder av det norske samfunnet, i hvert fall. Ja. Er dette, det sier jo janteloven. Betyr det at man kommer i fengsel hvis man ikke følger den? Nei, det er vel mer en sånn der uskreven norm i det norske samfunnet. Ja. En hemmer og ikke en fremmer alltid. Ja. Så tenker du på janteloven i din vanlige hverdag? Ja, til en viss grad selvfølgelig. Det ligger jo hele tiden i bakhodet at du skal på en måte være, ja, ikke tenke på seg selv som, eller ta seg så veldig høytidlig på en måte. Du skal ikke tro at du er noe. Hvordan føles det å få høre den fra en person du ikke kjenner? Jeg synes det føles helt fjernt ut egentlig, for jeg tror jeg er veldig mye. Så jeg er ikke så bekymret for det. Hva tror du menneskene i Norge tenkte når denne janteloven ble lagt ut? Nei, altså det er jo en viss grad av sannhet i hvordan vi betrakter oss selv, tenker jeg. Men samtidig så bryr vel de fleste seg ikke så mye om det. Nei. Og så er vi blitt veldig glad i å ikke like janteloven da. Ja, ikke sant. Og det er vel bra. Have you noticed that people follow this rule in Norway? Well, we have only been in Oslo so far. I think it's hard for us to differentiate who is and isn't tourists. Yeah, yes. So, that's an issue. And I would say with the people that I can tell are Norwegian, some yes, some no. Så janteloven ble jo skrevet i 1933, og den er ganske hard. Det står jo, et av punktene er, du skal ikke tro at du er noe. Er denne litt utdatert i dag, synes du? Ja, ikke i norsk sammenheng, tror jeg. Jeg tror det er ganske utbredt. Ja. Tenker du, har du janteloven i bakhodet når du jobber, eller når du tar valg i din hverdag? Ja, det kan nok tenkes at man prøver å være litt ydmyk og ta litt hensyn til andre. Ja. Følger du janteloven i din egen hverdag? Tenker du på den når du tar valg i din hverdag? Jeg prøver jo å unngå det, men man er kanskje ubevisst påvirket av det da. Ja. Har du noen morsomme situasjoner hvor du har brukt janteloven? Ja, kanskje når jeg er på jobb, for jeg har akkurat begynt en ny jobb, og jeg suger. Så da kan jeg i hvert fall ikke kunne tenke noe bedre. Så jeg går egentlig rundt og bare beklager meg selv hele tiden. Ja. Både gjør feil hele tiden. Så, ja. Blant annet. Det er jo egentlig, da følger du janteloven egentlig da. Tror du folk i underbevisstheten tenker på janteloven i arbeidsliv for eksempel? Jeg kan ikke tenke på janteloven, men det er nok mange som har det litt i seg da. Det er jo derfor den kom også, liksom, for å snakke om hva som ligger litt i oss, at vi er litt redde for å stikke oss ut her i landet, at man tenker man skal passe godt inn og være ydmyk og ikke brauten og ikke ha for stort ego da. This was written in 1933. What do you think about Norway still following this rule? Isn't it a little outdated maybe? Should we write a new one? Well, I think when it comes to the basic standards of morals, especially when it has to do to being a good person, not necessarily what you do with others, right? So I believe in consenting adults. So I'm not talking about sexuality or anything like that. But being humble and kind, that's timeless. Yeah. Or at least it should be. It should be, yeah. Har du merket at det har preget deg også?
Ja, jeg vet ikke. Jeg tenker at det kanskje mer sånn at man av og til at det påvirker sitt eget ambisjonsnivå og hva som tillatt I samfunnet og hvor at det for eksempel ikke så anerkjent å tenke stort, visionært, ja. Den type ting da. Ja. Ting vi trenger litt av I det samfunnet av og til. Tror du at man kommer I fengsel av å ikke følge janteloven? Det kommer vel litt an på, kan jeg vel tro. Jeg vet ikke helt. Nei, janteloven normer. Janteloven bare normer, så dere kommer ikke I fengsel av å ikke følge janteloven. Mm. Den veldig hard. Det står sånn, du skal ikke tro du noe. Hvordan, den litt utdatert, litt gammel? Altså, du må jo tro at du noe, men du må ikke tro at du bedre enn alle andre. Så litt utdatert egentlig da? Ja, ja, du må jo ha litt selvtillit. Ja. Men ja, du kan ikke gå inn til å tro du bedre enn absolutt alle, da kommer du ingen vei. Nei. Har du noe, kanskje et litt morsomt eller interessant eksempel på hvor janteloven tar en stor plass og viktig? Jeg har I hvert fall sett den jobben jeg har, da, at det har vært tilfelle hvor folk har kommet inn og trodd litt mye ikke ville være den lille graden av ydmykhet som vi kanskje bør ha da. Kommer inn og dundrer på litt for hardt, og så kan det passe litt dårlig I den norske væremåten og kulturen. Ja. Så det kan jo bli litt skjæring hvis ikke man har en liten klype av det med seg. Ja. Tror du janteloven har påvirket nordmenn til å bli enda litt mer introverte? Nei, jeg tror ikke det har forandret oss noe særlig. Altså, jeg tror nok vi var introverte før Aksel Sandemose kom på banen også. Ja, ja. Og siste mange lurer på dette. Kommer man I fengsel av å ikke følge janteloven? Nei, så ille ikke, gudskjelov. Ja, gudskjelov. Det var alt for I dag. Tusen takk for at du så på. Husk å abonnere under på kanalen vår. Vi ses neste gang. Ha det bra!